Før påske så startet vi på sentrale sannsynlighetsfordelinger, kapittel 7. Sannsynlighetsfordelinger, kapittel 7, skiller seg litt ut fra det andre vi har lært. Av flere grunner, blant annet at her skal vi også se på veletablerte sannsynligheter, også en kontinuerlig sannsynlighetsfordeling. Og vi startet også med å se på oversikten. Må se på oversikten over de fire sannsynlighetsfordelingene vi skal lære om i det kurset her. Og disse fire sannsynlighetsfordelingene som vi skal lære om i det kurset her, det på en god måte oppsummert i tabellform i øving 5. Og den vi godt i gang med nå, de fleste, kanskje noen av dere ferdige, men den veldig sunn å gjøre, for det at nå skal vi prøve å få verdensbildet. Sånn som jeg har sagt til noen av dere, vi tar romskipet ut i verdensrommet og ser på jorda fra verdensrommet. Og det viktig å ha den oversikten, fordi at alle detaljene som foregår i jungelen, det ikke alltid vi greier å huske, og de glemmer vi kanskje. Men jeg håper at dere greier å få et bra verdensbilde av og oversikt over det kurset her. Det tror jeg viktig, og i forhold til kapittel 7, så det disse fire sannsynlighetsfordelingene vi skal se på. Og da ser vi at de har forskjellige antall parametre. De fleste er diskret, og en er kontinuerlig. Og vi ser at de har forskjellige matematiske uttrykk. Og vi ser også at de har forskjellige eksplisitte uttrykk for forventning og varians. Og de ganske enkel. Hvis vi ser her, så ser vi at det eksplisitte uttrykk for forventning og varians. Og det en del regning for å finne disse uttrykkene for forventning og varians. Forventning, altså forventningsverdien, altså tyngdepunktet. Et mål for sentrum. Det et lokaliseringsmål. Expectation av x, det altså en forventning av en stokastisk variabel. Og variansen sier noe om et spredningsmål. Sier hvor mye usikkerhet det er, eller hvor mye spredning det er for den stokastiske variabelen som vi snakker om. Og for å utlede disse uttrykkene der, det skal vi ikke gjøre nå, og vi har vel ikke utledet alle sammen eksplisitt heller. Men hva må vi gjøre i prinsipp for å utlede disse her? Uttrykkene for eksempel for forventning. Hva starter vi med? Hva er jordas opprinnelse? La oss se på det her bare i prinsipp. Prinsipp. Hvordan utleder at forventning av x i, la oss starte med det binomiske da, din, det er like enn dere husker det i hodet, Nils ganger Petter. Hvordan skal vi utlede dette her? I prinsipp. Hvor starter vi igjen? Hva er jordas opprinnelse? For å utlede et uttrykk for forventning, for å utlede et uttrykk for varians, som et mål for spredning, da må vi starte på jordas opprinnelse, og jordas opprinnelse i denne sammenheng her er med definisjon. Da er det på en måte mye arbeid, men vi gjør det på en måte aldri galt, for definisjonen er en definisjon, men prisen vi betaler at det kan være mye arbeid av og til.
Og hva definisjonen? Og den har jeg lyst til at, det en av de få detaljene jeg har lyst til at dere skal huske i hodet. I hvert fall så lenge dere har kurset, og kanskje litt ut i sommerferien. Og så har det vært kanskje glemt. Hva definisjonsligningen til forventninger til en stokastisk variabel? Prøv å bruke hukommelsen deres, fremfor å begynne å bla og lete. For det kanskje enda de ytterst få definisjonene jeg har lyst til at dere skal ha i hodet. Ja. En til en av. Ja, XE. Gange vekta, ja. Bra. Det var, synes jeg var bra. Gange vekta. Og hva vekta til denne verdien? Sannsynligheten for at X har nettopp den verdien. Dette er definisjonen. Nå har vi startet på jordas opprinnelse. Så det her, hvis jeg skal skrive her på sånn halvmatematisk eller halvnorsk, hva vil dere si det her forventningen lik? En forventning rett og slett ikke noe annet enn en vekta sum, eller et vekta gjennomsnitt, om du vil. Det sannsynligheten si hvor stor vekt denne verdien skal ha. Men et binomisk sannsynlighetsfordeling, den forklarte vi jo forrige gang. Den ser sånn ut. Dette er binomisk. Og hvordan kommer vi, hva skal vi gjøre i prinsipp for å komme dit? Hvordan kommer vi derifra og til hit? Hvordan finner vi denne? I prinsipp. Yes! Kanonbra! Vi setter inn en karen der, og hadde det vært lang nok, så jeg tatt en stor krittrunding rundt den der. Og så kommer den her sånn. Og så skal den inn dit. For nå har vi ikke en tabell av ting, av sannsynligheter. For det ofte er det basert på erfaring i en del sammenhenger. Da får vi en tabell. Og da kan det være alle mulige rare taler i tabellen. Og da må vi har vi veldig mange summer og sånne ting, så det blir veldig mye regning, sånn som vi har gjort i en del øvinger. Men her derimot, her har vi et eksplisitt uttrykk for vekta. Og når vi har et eksplisitt uttrykk for vekta, så setter vi det uttrykket for vekta inn i definisjonen på forventning, og så blir det et par linjer med regning, og så lander vi her til syvende og sist. Dette er det jeg har lyst til dere skal sitte igjen med. Men alle de detaljene virkelig setter inn det der. Og regner ut. Det her, jeg skal huske hva den her heter. Biominalkoeffisienten. Og gjør alt det her, det er veldig teknisk. Men det er en ting jeg har lyst til at dere skal sitte igjen med. Det er hvordan dere i prinsipp skal komme frem til Nils gange Petter. For når vi har eksplisitte uttrykk for vekta, altså eksplisitt uttrykk for sannsynlighetsfordelingen, for eksempel sånn som dette i binomisk sammenheng, så er det bare å plugge ned definisjonen,
Og så blir det litt teknisk regning, så vi har hoppet over her. Men jeg vil dere skal vite prinsippet om hvordan du kommer frem til det uttrykket her. Det vil vi skal ha i bakhodet. For det her noe vi har lært om for lenge siden. Det her var vel kapittel 3 eller 4, eller noe sånt, 4. Så det her har vi lært om for lenge siden. Og så når vi kommer til kapittel 7, det siste kapitlet, så har vi lært om at ja, det forskjellige vekter avhengig om det det ene sannsynlighetsfordelingen eller andre sannsynlighetsfordelingen, så det forskjellige vekter. Og for det spesialtilfellet når vi har binomisk fordeling, så plugger vi inn det her nå i den vekta, regner ut summen, litt teknisk, det bryr vi oss ikke om, og så lander vi her til slutt. Hvis vi ser fortsatt på binomisk, så har den varians, den her. Her har vi variansen. Nå skal vi bare prate oss til det her. Hvordan utleder vi prinsipp at variansen til en stokastisk variabel x, forutsatt at den stokastiske variabelen x er binomisk fordelt? Hvordan kommer vi frem til prinsipp at spredningen, altså et mål for usikkerheten til den stokastiske variabelen, dersom x er binomisk fordelt, er gitt ved Nils gange Petter gange 1 minus Petter. I prinsipp. Ja, bra. Alle som hørte det, bruker definisjonen for varians. Og hva er definisjonen for varians? Ja, skal vi starte med et ja-nei-spørsmål. Er varians en forventningsverdi, eller er det ikke? Ja, det er en forventning. Bra, det er helt rett. Og hva er den forventningsverdi av? Ja, det er en forventning av spredninga, eller en forventning av avviket. Kvadrat. Rett det. Så det er en forventningsverdi dette her. Og hvis vi skriver det her på matematisk form, hva blir det da? Hva gjør vi nå? Nå har vi definisjonen av varians. Hvordan kommer vi dit da? Hvordan kommer vi dit? La oss ta og skrive det her ett steg til. La oss ta og skrive det her ett steg til. Hva er forventning av den tingen der? La oss se på det her. Hvis du har forventning av en eller annen ting, så er det verdien av denne tingen ganger vekta. En eller annen ting, eller størrelse, eller kombinasjon av stokastiske variabler. Hva er det? Ja, nå har jeg faktisk skrevet det her litt
feil. Sånn det. Sånn skal det være. Beklager. Nå skal vi ta forventning, ikke av en sånn enkel ting som dette her nå, bare en x, og nå skal vi ta forventning av en litt mer komplisert ting, nemlig en sånn en. Og da blir det jo akkurat som det, men i stedet for x, så blir det hva skal stå her? Jeg tror det blir rett det som er sagt, men det blir sagt litt lavt. X i minus X-snittet. Ja. Men det her, det er jo ingenting annet enn sånn som vi har sagt før på en halvmatematisk måte, at det her er verdi nummer i multiplisert med vekta til verdi nummer i. Hva er forskjellen på forventning og varians? Avvik ble sagt, og det er riktig. Her tar vi en vekting av bare x-en selv. Det er forventning av x. Da tar vi bare vekting av x-en selv, mens her tar vi en vekting av avvik, ja.